Ja, det er første gangen jeg på retrett nå. Tidligere har jeg bare gjort helgeretrett. Jeg begynte å meditere for 11 år siden. Da var motivasjonen å løse et søvnproblem. Og det fikk jeg løst ganske raskt. Bare 3-4 dager med meditasjon, så klarte jeg det. Så mediterte jeg mer sporadisk noen år, og hadde lyst til å komme tilbake til det, men fikk barn og skjøv det hele foran meg. Og så bestemte jeg meg for at nå måtte jeg gjøre det, og det er ca. 2 år siden. Og siden har jeg meditert regelmessig.